Klokka der, og vi går i gang, selv om det fortsatt litt innsig. Velkommen til nok en nydelig dag, og til våres faste halvårlige møte. Det som jeg tenkte å gjøre i dag, det å si litt grann repetisjon om strategien våres, litt kort om byggeprosjektene, og så tenkte jeg å gå ganske grundig gjennom det omfattende arbeidet som vi nå driver på med når det gjelder kontinuerlig forbedring, med bakgrunn blant annet i noen av de tilsynene vi har hatt de siste par årene, som jo også har fått mye medieoppmerksomhet. Tenkte å vise fram en del eksempler på alt det gode arbeidet dere gjør i hverdagen, og så tenkte jeg å gå litt igjennom en del virksomhetstall, fokusert på de hovedparametrene som styret nå vil at vi skal styre etter. Og til slutt så blir det litt grann om Nasjonal helse- og sykehusplan, de ganske store endringene som skal gjennomføres i Narvik, som også berører oss andre som her etter det vedtaket. Vi får se om det blir noe tid til diskusjon før vi til slutt skal dele ut kvalitetsprisen og forskningsprisen som vi alltid gjør før sommeren. Da begynner jeg med det bildet her som jeg tror og håper at de aller fleste av dere kjenner nå. Det vårt overordnede strategidokument med det overordnede budskapet om at det resultatet for pasienten som teller. I det meste vi har gjort av strategiarbeid etter at vi lagde det her for en 7-8 år siden nå, så har vi jo fokusert veldig på outcome-resultat, målt i kliniske kvalitetsregistre, og det skal vi fortsette med. Men som dere vil høre i løpet av presentasjonen her nå, så vi i ferd med å få inn et veldig tydelig tilleggselement, nemlig fokuset på et mye mer konkret fokus på resultat også her og nå, der vi jobber i hverdagen. Det foreligger nå, i oppfølgingen av alt dette strategiarbeidet, så foreligger det nå ferdige strategiske utviklingsplaner for hver eneste klinikk. Dem vil jeg anbefale at de aller fleste av dere som litt interessert leser. Det de dokumentene som på en måte gir retning for hvordan lederne bedt om å utvikle den virksomheten dere jobber i de neste 5-10 årene. Så de klinikkvise strategiske utviklingsplanene, den tenker at hver enkelt ansatt forhåpentligvis kan ha glede av å lese. Jeg sa det ikke innledningsvis, men for de av dere som ledere, så blir det litt overlapp med det statusmøtet vi har hatt for ikke så lenge siden. Dette møtet primært ment å gi noen budskap også til dere som vanlige ansatte i UNN. Vi har også ferdig en strategisk utviklingsplan for IKT og e-helse, som sier noe om hvordan vi satser på å utvikle det området i årene fremover. Den klikkbar og tilgjengelig på intranett, den som alle de andre planene. Og så har vi nesten ferdig strategisk utviklingsplan for bygg. Og den har et veldig vesentlig vedlegg som heter arealplan for Breivika, som jeg vet at mange av dere som sitter her interessert i. Det hele den kompliserte kabalen med hvordan vi skal disponere byggene i hele foretaket, og spesielt her i Breivika, etter at vi har flyttet inn i Avfløya. Jeg har første utkast i ryggsekken, og skal ha nye møter med drift og eiendom om det nå utover ferien. Vi hadde håpet at vi skulle klare å fremme den saken som en beslutningssak for styret nå i siste møte for sommeren. Det greier vi ikke. Den litt forsinket, og det blir ikke ferdigstilt før tidlig på høsten. Det en utrolig kompleks kabal å forsøke å få alle behovene her i Breivika til å gå opp i en langsiktig plan. Det tar litt mer tid enn vi hadde tenkt oss, men det nærmer seg. Og mange har jobbet veldig godt med å lage det nødvendige grunnlaget for den saken. Der egen side om utbygging på intranett. Det begynner nå å komme opp informasjon om innflyttingsprosjektet i Avfløya. Alle klinikkene har utnevnt flyttekoordinatorer, som også har en innviklet kabal de skal legge for flyttingen, som jo skal skje ikke så veldig lenge etter nyttår. Det jobbes nå med detaljplanene. Og et av de store spørsmålene som jeg vet at mange av dere opptatt av, det jo hvorvidt vi skal flytte inn til A9 med dagens organisering av intensiv og tung overvåking, eller om vi skal gjøre en omorganisering i tilknytning til den flyttingen. Det en vanskelig sak å beslutte i. Vi nesten i enden av en beslutningsprosess.
Det siste som skjer prosessmessig, det at det blir ett allmøte for involverte ledere, og ett allmøte for alle andre interesserte medarbeidere 22. juni, det vel torsdag I neste uke. Etter de møtene som avholdes på bakgrunn av det grunnlagsarbeidet som gjort, så kommer jeg til å ta en beslutning på om vi gjør endringer før den flyttingen eller ikke. Så still opp der, de av dere som interessert I det. Nytt sykehus I Narvik, der begynner vi å bygge tilførselsveien, tunnelen til Tomta, I løpet av inneværende år, tidlig nyttår 2018. Det endelig besluttet I Helse Nord og finansiert. Og hvis det ikke skjer noe veldig overraskende, så begynner vi å bygge nytt sykehus I Narvik I 2019. Nytt psykiatrisykehus her I Tromsø, der idéfaseutredningen godkjent I både UNN og Helse Nord styre. Det gjenstår to alternativer, enten å bygge nytt på nordsida her I Breivika, eller å bygge nytt på nedsida av eksisterende bygg på Åsgård-området. Det å fortsette å vedlikeholde bygningsmassen på Åsgård vurdert som uaktuelt og dyrere og dårligere enn begge nybyggalternativene. Så der skal det jobbes videre med såkalt konseptfaseutredning I året som kommer, og det I prinsippet satt av penger også til den utbyggingen I Helse Nord sin utbyggingsplan noen år etter 2020. Så tilbake til strategiene våre, fordi at de nå på en måte blitt supplert med en ny og veldig tydelig forskrift. Forskrift om ledelse og kvalitetsforbedring I helse- og omsorgstjenesten. Og denne forskriften erstatter den gamle internkontrollforskriften for sykehus. Denne forskriften den I praksis en enkel oppskrift på hvordan man etterlever denne såkalte Demings kvalitetsforbedringssirkel, som mange av dere kjent med. Den inneholder fire kapitler, ett om våres plikt til å planlegge, ett om våres plikt til å gjennomføre, ett om plikten til å evaluere og ett om plikten til å korrigere I våres daglige drift. Jeg tenker at vi I UNN har vært ganske gode på å planlegge og gjennomføre, og så har vi vært ganske dårlige på å evaluere om gjennomføringen har gått sånn som vi hadde tenkt, og på å sette inn korrigerende tiltak I forlengelsen. Og det det jeg skal snakke litt videre om her nå, med bakgrunn I disse tre tilsynene. Vi har hatt ett tilsyn fra den nasjonale kompetansetjenesten for traumatologi, og ett hendelsesbasert tilsyn som dere har lest om I avisen om samme problemstilling. Så var Sivilombudsmannen på besøk I psykiatrien I fjor vinter, og vi fikk en rapport like etter sommeren I fjor. Og så har vi nettopp hatt fylkesmannen sitt tilsyn med sepsisbehandlingen våres her I Tromsø. Der noen funn som går igjen når man legger disse tre rapportene opp på hverandre og leser dem I sammenheng. Og den første at vi får kritikk for uklar plassering av pasientansvar på tvers av organisatoriske enheter. Altså I situasjoner der det flere klinikker eller avdelinger som har ansvar for å behandle pasienter, så sier disse tilsynene nok så entydig at vi har ikke vært gode nok på å samordne og tydeliggjøre hvem som har ansvar, og det gir svikt I pasientbehandlingen. Så sier de noe som for meg var litt nytt med å vedgå, og det at de sier at vi ikke tydelig nok har rollespesifikke kompetanse, krav og planer. Vi har nok tradisjonelt I UNN og andre sykehus I stor grad tenkt at når man lege eller sykepleier og kanskje spesialist I et eller annet, ja da har man en kompetanse som kvalifiserer en til konkrete jobber. Det går igjen I alle disse tre tilsynene at det ikke nok. Det skal I tillegg foreligge kompetanseplaner, kompetansekrav til de helt konkrete jobbene man skal gjøre. For eksempel rollen som leder for et traumeteam, eller rollen for et medisinsk mottaksteam som tar imot en dårlig sepsispasient. Det skal være beskrevet helt spesifikt med hvilken kompetanse som trengs. Og så skal det, som det står I punkt 3 her, være dokumentert at den enkelte som fyller rollen faktisk har den kompetansen, og at vi har den nødvendige og jevnlige opplæring og trening for å sikre at hver enkelt som bekler disse rollene har nødvendig kompetanse. Dette ganske nytt. Vi har fått et nytt dataverktøy som heter Kompetanseportalen, som under implementering, der disse rollespesifikke kompetansekravene skal beskrives og dokumenteres.
og med dette følger det noen nye krav til regelmessig trening som vi ikke har vært vant med, i hvert fall ikke i hele våres virksomhet. Så får vi ikke minst kritikk for svikt i melding av avvik og varsling av alvorlige avvik i virksomheten. Også det i alle disse tre tilsynene. Og jeg har vel konkludert rimelig tydelig nå, sånn at alle har hørt det, håper jeg, med at terskelen for å melde avvik i UNN har vært for høy. Den skal ned, den betydelig redusert, det melder cirka tre ganger så mange avvik nå som for fire år siden, men vi ser fortsatt i hverdagen tydelige eksempler på hendelser som åpenbart skulle vært meldt, som ikke blir meldt. Jeg har inntrykk av at det går bedre med varsling til helsetilsynet av de virkelig alvorlige avvikene. Der er det gradvis sjeldnere at det kommer eksempler på at det ikke er gjort. Så jeg tror og håper at det en forbedring på gang. Og så får vi altså kritikk for manglende oppfølging etter avvik i pasientbehandlingen. Og det er egentlig på to områder. Det ene er at når avvik ikke blir meldt, så bruker vi dem heller ikke til forbedringsarbeid. Og det andre er at det svikter i oppfølging av pårørende når vi ikke har erkjent en hendelse som en uønsket avvikshendelse. Så på alle disse områdene har vi fått veldig tydelige bestillinger fra tilsynene om å forbedre oss. Kvalitetsutvalget behandlet en sak for noen uker siden der han Håkon Lindekleiv, som er vår nye medisinske fagsjef, hadde gått igjennom 22 medholdssaker fra NPE. Altså saker der pasienter behandlet av oss på UNN hadde fått erstatning. Og så gikk han tilbake i avviksmeldingssystemet og sjekket hvor mange av disse 22 var meldt som avvik i våres eget kvalitetssystem. Og dette er dagens quiz. Er det noen som vil gjette? 3. Hvem sa det? Ingar Nilsen. Ja, du var ikke veldig langt unna, men litt pessimistisk. Det var 5. Så det er et halvt poeng. 23%. Og det som er en liten trøst, det er at dette er ganske grundig undersøkt ved en del andre sykehus også, blant annet St. Olav, men det jakter i samme funn. Men det som er like åpenbart, det er at i fremtiden så vil nok ikke dette bli godtatt, hverken av pasienter eller tilsynsmyndigheter. Så at når vi er der at vi erkjenner at noe har gått gærent, så skal det meldes som et avvik med tanke på læring, og det må vi bli bedre i. Så kommer jo ikke dette helt overraskende på oss. Vi som sitter i direktørens ledergruppe, vi har jobbet med dette på bakgrunn av de strategidokumentene vi selv har laget ganske lenge, og det har vært ført til at vi i to runder har behandlet i styret en sak som handler om å implementere et system for gjennomgående ledelse og kultur for kontinuerlig forbedring i UNN. Vi hadde den første styresaken om dette for nøyaktig et år siden i et styremøte i Narvik. Da var ikke styret fornøyd, syntes at vi hadde dette utviklet for dårlig og ga oss i oppdrag å jobbe videre med det. Og det førte til denne saken her, styresak nummer 5/2017. Og hvis jeg skulle anbefale dere å lese et tredje og siste dokument fra ledelsen, så er det denne styresaken. Den er lett klikkbar under styre på unn.no. Det som står i denne saken det er at vi er nødt å få til kulturell endring, som selvfølgelig må begynne med oss som ledere, men vi må greie å involvere og engasjere dere alle sammen hvis vi skal lykkes med denne endringen. Og det smelte egentlig helt sammen med denne nye forskriften, som jeg ble veldig glad for da jeg fikk den, da vi så den. Fordi at den gir oss altså nøyaktig samme oppdrag som vi selv har gått og tenkt på og forsøkt å utvikle i et par tre år nå. Hvordan skal vi få til det her? Vel, for det første så er det beskrevet i denne styresaken at jeg tror at det krever at ganske mange av oss endrer tankesett ganske mye. Og det er sannsynligvis det aller vanskeligste. Det første har vi hørt i årevis i forskjellige varianter. Det er altså forflytninger fra å ta utgangspunkt i situasjonen, sånn som vi ser den som helsearbeidere, til å ta utgangspunkt i hva som faktisk er pasientens sine behov. Nå sitter Katrin som leder brukerutvalget nesten på første benk, her ser jeg.
Og det vi ser i veldig mange av disse prosessene, det jo at hvis man tar brukerne inn i det forbedringsarbeidet vi driver, så definerer de utfordringen og problemstillingen litt annerledes enn det vi som ledere og helsearbeidere har en tendens til å gjøre. Og det betyr at brukermedvirkning et viktig virkemiddel for å klare å gjøre denne tankeendringen. Brukermedvirkning gir et korrektiv til oss på hva som virkelig viktig, som verdt å ha med seg i mange forbedringsprosesser. Poenget om at venting sløsing, og at det faktisk går an å eliminere venting i mye større grad enn vi tror, det handler mye om logistikk. Det et annet prinsipp som det gjelder å tenke seg inn i. Og så kommer det som kanskje det viktigste i forhold til det her med avvik og varsling, nemlig å flytte seg fra å tenke at feil påregnelig til å tenke at det mulig å strekke seg mot det å bli feilfri, selv om det målet aldri kan nås helt 100%. Jeg jo selv lært opp i en kirurgisk fagtradisjon der man leser retrospektive studier, prospektive studier av hvordan en tilstand behandlet i de beste sykehusene i USA, og så ser vi at det 10% komplikasjonsrate etter en eller annen form for vanskelig kirurgi. Og så tenker man at ok, det gikk ikke så bra med den pasienten jeg opererte i dag, dessverre, men det nok innenfor påregnelig risiko. Og så melder man det ikke som avvik, og så gjennomfører man ikke noen systematisk prosess for å virkelig se på om denne feilen kunne vært unngått og brukt til opplæring. Noen fagmiljøer på UNN har tradisjon for å gjøre dette i komplikasjonsmøter, og det veldig bra, men det holder ikke. Det ikke tilstrekkelig gjennomskinnelig, det dokumenteres ikke, det vises ikke i statistikker, man går glipp av muligheten for læring på tvers i hele organisasjonen. Og vi har altså eksempler på miljøer i UNN som har dette i orden, som begynner med å melde avvike, deretter behandler alle avvikene i komplikasjonsmøtet, og så sender de forbedringsforslagene til kvalitetsutvalget, sånn at vi alle kan lære av det. Og det den tenkingen vi må flytte oss til. Utfordringer løses med nye ressurser. Til nye ressurser kan ikke påregnes. Den enda vanskeligere. Neste års statsbudsjett det en realvekst på 1,5%. Det åpenbart med den utviklingen vi har, særlig på kreftområdet, at vi tilføres nye oppgaver som større enn det. Det betyr en vedvarende, svært krevende prioriteringsutfordring som vi står midt oppe i hver eneste dag. Nå mangler det sykepleiere. Jeg får melding om at det ubesatte stillinger i nesten alle enheter i hele UNN for sykepleiere. Det skikkelig krevende, og det betyr jo samtidig at hver gang en eller annen leder får godkjent et økt budsjett til å ansette flere, ja, så det en annen avdeling, enten i UNN eller i Tromsø kommune, som også mangler mye sykepleiere, som mister noen. Sånn at knappe bemanningsressurser også en ressurs som ikke kan kjøpes for penger, og som vi må, det på en måte en utfordring som vi må håndtere. Retrospektivt kvalitetsfokus til samtids kvalitetsfokus og ledelse på stedet. Det det som jeg skal vise litt mer med å supplere kvalitetsregistret, publiserbare studier med kvalitetstavler i hverdagen her og nå. Hvis man går ned i akuttmottaket her i Breivika nå, så vil man se en kvalitetstavle der det måles fra dag til dag om sepsispasientene faktisk får antibiotika innen en time. Og hvis de ikke får det, så tar man på en måte tak i en årsaksanalyse på direkten, og det den typen endring vi forsøker å få til. I denne styresaken det en gjennomføringsplan, og jeg har fått tilbakemeldinger om at den ikke tilstrekkelig konkret, og det helt sant, fordi at det ikke en handlingsplan. Dette en strategisak, og det en forholdsvis grov plan vi har ferdig så langt. Dette må det jobbes videre med. Men det handler om disse 9 punktene: utvikling av lederteamene, styrking av partssamarbeidet med tillitsvalgte og vernetjenesten, bruk av bedre hovedindikatorer på det som styrer retter sin oppmerksomhet mot, tavlemøter, forbedring av lederutviklingsprogrammet og programmet for mottak av nyansatte. Der har jeg lyst til å skyte inn at vi i ferd med å utvikle en helt nytt struktur på felles opplæring av listleger. Det åpenbart at alle disse kvalitetskravene, alle de nye IKT-systemene vi har tatt i bruk,
de i ferd med å få som konsekvens at man kan ikke bare sette en person rett inn i jobb og tro at det går bra på bakgrunn av den eksamen man har, uten et strukturert mottaksprogram for nyansatte. Og det er den typen tiltak vi har i Støpeskjeen. Nettverket av kvalitetsrådgivere er etablert. Oppdraget er ikke helt ferdig utformet. Avviksmeldingssystemet jobbes det med, både selve IKT-løsningen, men ikke minst systemet for oppfølging, slik at avvikene faktisk blir brukt til noe som vises i hverdagen for den enkelte ansatte. Det er en krevende jobb å få til, men vi holder på med det. Og så skal vi se litt på noen av de arbeidsprosessene vi driver med i sykehusledelsen, om de er tilstrekkelig effektivt og hensiktsmessig organisert. I forbindelse med denne styresaken så lagde vi et opplegg der vi spurte, intervjuet et panel av ansatte og tillitsvalgte om hvordan man ser på mulighetene for å få dette til. Og da ble disse risikoene for å tryne i gjennomføringen blinka ut. Manglende medvirkning og forankring, kommunikasjon som ikke når helt ut, problemet med å spre metodekunnskapen fra for eksempel laboratorieavdelingen som har dette helt inne til de kliniske miljøene og et for dårlig avviksmeldingssystem. Så dette er på en måte erkjente risikoer som vi nå forsøker å håndtere i det videre arbeidet. Så starter vi ikke helt fra scratch. Vi har med bakgrunn i Hege Andersens forskning på tidligere enkelstående LIN-prosjekter en god del unnspesifikk kunnskap om hva som skal til for å lykkes. Og det som kanskje var de viktigste funnene hennes, det var at ca. 1 av 3 av de LIN-prosjektene vi har kjørt har vært skikkelig vellykket. Og det som har karakterisert de mest vellykkede prosjektene, det er at de har gått på tvers av avdelings- og klinikkgrenser, at man har hatt bredt sammensatte tverrfaglige team som har jobbet fram forbedringsforslagene, og at man har involvert tillitsvalgte, vernetjeneste og pasienter, og at de prosjekter man har jobbet med har vært pasientrettet, altså at det har handlet om bedringer i pasientbehandlingen. Det motiverer mer enn rene logistikkprosjekter uten åpenbar gevinst for pasientene. Og dette er kunnskap som vi må ta med oss i det videre arbeidet. Så noen eksempler, og da tenker jeg at nå er vi der at det er en god del initiativer fra mange av dere som matcher ganske godt med på en måte, den driven vi prøver å skape fra ledelsen. Jeg tenker vi må prøve å få til en synergi nå mellom initiativer fra fagmiljøene og de strategiene som vi legger opp fra ledelsen og styret. Og bruken av forbedringstavler rundt omkring i hele organisasjonen er et sånt eksempel. De kommer delvis motivert til pasientsikkerhetsprogrammet, delvis motivert i konkrete faglige problemstillinger på hver enkel sengepost. Og det er etter hvert så mange eksempler at det begynner å bli urettferdig å trekke noen fram og ikke nevne andre. Men for de av dere som fortsatt ikke har en sånn tavle, gå ned i akuttmottaket i Breivika og se. For eksempel, gå til ortopedisk sengepost og se. Gå på føden og se. Og være med på et møte og lære av hvordan man jobber på denne måten. Det tror jeg er nyttig. K3K-klinikken har laget en egen gruppe som jobber på tvers av avdelingen i klinikken med å få dette til. Og her står det at denne gruppa skal ha oppmerksomhet på de mange små, trygge forbedringer som kan gjennomføres i hverdagen, og at aktuelle forbedringsområder, ideer, skal hentes fra idetavler hos personalet, tips og ideer fra ansatte og ledelse, og gruppa skal gå ut og se og observere arbeidsprosessene. Dette med å skygge pasienter igjennom det som skjer i sykehuset, det er jo en annen sånn metode som kan gi aha-opplevelser og innsikt for oss som er helsearbeidere, som vi ikke får fra våre daglige roller som medarbeidere. Så det er et bra tiltak. I medisinsk klinikk har jeg lyst til å nevne det arbeidet her, som ble initiert etter en trasig sånn medikamentsvinnsak. Det ble gjort en omfattende intern revisjon, og revisjon er jo en annen metode, ikke sant? Det er plan, do, og så study og korriger. Og revisjon er jo en sånn metode for å se på om vi har gjennomført det vi har planlagt. De gjorde en intern revisjon av medisinromanen, den ble etter hvert utvidet til hele UNN og Narvik og Harstad også. Og man fant ganske mye svikt i våres håndtering av medikamenter, som åpenbart medfører risiko for feilmedisinering og svikt i pasientbehandlinga.
Det laget en ny prosedyre som avklarer ansvar og dette med dobbeltsignatur og dokumentasjonsplikt og disse kravene til opplæring som altså noe mer enn det som ligger i grunnutdanningen. Og det laget et forbedret system for regnskap holder rede på A- og B-preparater som forhåpentligvis reduserer risikoen for nye sånne saker med medikamentsvinn. Og så det laget en ny rutine for kassasjon av A- og B-preparater. Det var jo et stort problem, og noen av dere kjenner sikkert disse dunkene som nå er i ferd med å bli utplassert på alle sengeposter til bruk til det. Så det bare et sånt hverdagseksempel på at dette går det an å få til når man tar tak i det. Kvalitetsutvalget var sentralt i å sette dette prosjektet på riktig kurs, og jeg håper det har gitt positive virkninger i hele organisasjonen. Hjertesviktpoliklinikken i hjertelungeklinikken er bare et annet sånn hverdagslig eksempel. De har gode tall som viser at de har den laveste reinnleggelsesraten i landet for pasienter med hjertesvikt. Og det er god grunn til å tro at det skyldes denne gjengen som på en proaktiv måte følger opp hjertesviktpasientene etter utskrivelse med tiltak som reduserer risikoen for å bli så dårlig at man må akuttinnlegges igjen. Og til slutt, i Nordklinikken og medisinsk klinikk så er det jobbet ganske intenst med denne såkalte diagnostiske sløyfa. Det er gjort i samarbeid med kommunen. Det er et arbeid som er innrettet mot at kommunen skal åpne sitt helsehus med mange sånne kommunale akutte døgnplasser, ØHD-plasser, i løpet av neste år. Og prinsippet er jo at man kan sende pasientene fra legevakta til akuttmottaket, få gjort en diagnostisk avklaring, og deretter sender pasienten hjem, eller legger pasienten inn på kommunal døgnhjelpplass, eller legger pasienten inn på sykehuset, i et tredelt system basert på alvorlighetsgrad. Fra januar til april så identifiserte de, ja, der har tallet på antall pasienter falt ut, men det var i hvert fall pasienter som tilsammen representerte 113 liggedøgn, som er antageligvis omtrent et behov på ei seng på ortopedisk avdeling, som kunne ha vært på det kommunale helsehuset i stedet etter at det åpnet. Og det er klart at dette er god kvalitet og tiltak som reduserer belastningen på et presset sykehus. Så til tall. Dette er de nye hovedindikatorene som styret har vedtatt for inneværende år. Og da ser dere at dette er mye mer pasientkvalitetsfokusert enn de indikatorene vi har hatt før. Øverst på lista står forekomsten av sykehusinfeksjoner. Gjennomføring av legemiddelsamstemming er nummer to. Oppholdstida i akuttmottaket, som handler om blant annet sepsisforløpet, er nummer tre. Så er det fristbrudd, tvangsvedtak i psykiatrien, sykefravær, AML-brudd og gjennomføring av økonomiske styringstiltak. På noen av disse har vi fortsatt måleproblemer. Det gjelder spesielt legemiddelsamstemming og AML-brudd. På andre begynner vi å få ganske gode tall, og jeg skal gi noen eksempler uten å gå gjennom alt. Her er sykehusinfeksjonene, og dette er et resultat som jeg både vil gratulere dere med og takke dere for. I 2013 var vi et av de sykehusene som hadde den aller høyeste infeksjonsforekomsten i landet. Vi var oppe i 7%, 2-3% over landsgjennomsnittet. Brukerutvalget satte dette veldig kraftig på dagsorden som en situasjon som pasientene ikke lenger kunne finne seg i. Og vi begynte med god støtte fra smitteverntjenesten vår å jobbe ganske systematisk med smittevern. Og i første tertial i år så er vi altså under det nasjonale måltallet på 4% for første gang, 3,9%. Og dette er jo sånn nå at jeg begynner å bli ganske sikker på at her er det en trendlinje som er uttrykk for et resultat. 3% reduksjon på tusenvis av innleggelser i året, det er en betydelig kvalitetsforbedring for ganske mange hundre pasienter. Så dette er et resultat som det er grunn til å være stolt av og fornøyd med. Oppholdstida i akuttmottaket, der er vi litt mer i startfasen med å måle. Dere ser at her i Tromsø så er det en rundt 85% som ligger mindre enn 4 timer i akuttmottaket. Vi har satt et måltall på 85% som vi da sånn cirka når. Og så er det da spørsmål nå, gitt denne forbedringssirkelen,
om vi kanskje skal sette måltallet høyere på 90 eller 95%, og forsøke å se på de som altså på de som ligger over 4 timer mer i detalj, for å se hvilke kvalitetsproblemer det er som utløser det. Har sannsynligvis blant annet noe med legene sine vaktordninger å gjøre, som vi jo driver og endrer på både innenfor indremedisin og kirurgi. Jeg tror vi skal skru opp det måltallet. Fristbruddene, der går det fortsatt ganske bra. For noen år siden brøt vi løftene vi hadde gitt til pasientene i stor stil. Så har det logget også flatt nå det siste året. Vi hadde 73 fristbrudd her om dagen, 9.6. Jeg tenker fortsatt at det burde være mulig å komme til null. Vi har en 2-3 klinikker, BUK og medisin og psykisk helse- og rusklinikken, som faktisk klarer å holde det på null. Og vi skal jobbe videre med detaljene i det der på de områdene der det er mest aktuelt. Men sånn i stort er dette ganske gode resultater. Det her synes jeg også at det er grunn til å både takke dere for og skryte av. Og jeg vet at dette har krevd arbeidsinnsats. Men dere ser at vi har altså redusert ventetiden. De grønne er de som fortsatt venter, og den rød-blå kurven er de som har vært inne og fått behandling. Og dere ser at vi har redusert spriket mellom de to. Det betyr at langtidsventerne stort sett er håndtert. Og vi ligger nå for første gang på, så lenge jeg kan huske i UNN, godt under det nasjonale måltallet for ventetid. Dette er veldig bra, og det er noe som brukerne våre, pasientene våre, er veldig fornøyd med. Så er det en problemstilling med de interne ventelisten, og der er det akkurat nå ferdig utviklet en nasjonal indikator. Vi har fått de første tallene. UNN har middelmådige prestasjoner på det området, sånn som den indikatoren ser ut. Vi er i første omgang litt usikre på kvaliteten i den indikatoren og på hvordan de tallene skal tolkes. Og det vil det nok bli jobbet ganske intenst med til høsten, og dere kommer til å få høre mer om det etter hvert. Bruk av tvang i psykiatrien er også en hovedindikator. Der er det litt måleproblemer. Vi har nettopp besluttet å gå over fra den indikatoren her, der vi ikke har beveget oss stort i løpet av de siste månedene, til en ny nasjonal indikator som nettopp er utviklet. Men selv om det er lite bevegelse i det her, så er for så vidt resultatet at UNN ligger ganske lavt sammenlignet med mange andre sykehus i bruk av mekaniske tvangsmidler. Men dette er også et område som vi kommer til å følge nøye fremover. Sykefraværet har styret snudd litt på tilnærmingen til nettopp. De har begynt å snakke veldig mye mer om hvor mange som er borte fra jobb, i stedet for å snakke om prosenten som dere ser målt her. Hvis vi tar en quiz nummer 2, hvor mange ansatte tror dere det er som er borte fra jobb på en gjennomsnittlig dag, sånn som i dag fra UNN på grunn av sykdom? Har du lyst til å prøve igjen, Ingar? 100, sier han, Ingar. 400, sier Trine. Og det er altså det riktige. Det er jo litt sesongsvingninger i sykefraværet, men det er stort sett mellom 300 og 500 verdifulle ansatte som ikke er på jobb hver eneste dag. Noen av dem skal selvfølgelig være syk, fordi de virkelig er så syke at de ikke kan jobbe. Men svenske og danske sykehus har altså et sykefravær på rundt 3%. Altså nesten en tredjedel av det vi har. Jeg tror dette er et kjempeproblem for oss. Vi har mye å gjøre. Alle opplever at bemanningen er knapp. Og de som er borte fra jobb representerer en kompetanse og en kvalitet som pasientene har bruk for. Vi jobber med en lang rekke tiltak på dette området. Det er vedtatt en stor sånn tiltakspakke som særlig de av dere som er ledere forhåpentligvis er kjent med. Kanskje er det noe i positiv trendlinje her. Den har ikke noe veldig bratt helningskurve, men den beveger seg faktisk sånn i snitt sakte og sikkert nedover de siste 3-4 årene. Dette er langsiktig, men viktig arbeid som vi skal fortsette med. Til slutt, i min lange serie med eksempler, trygg kirurgi, bruk av sjekklister som skal forhindre at feil pasient blir operert, eller at rett pasient blir operert på feil side, og så videre.
den et litt sånn artig eksempel på en kvalitetsprosess som var veldig ustabil i UNN i 2011. Det blå Tromsø-tall, det røde Harstad, det grønne Narvik. Og dere ser at hvis man kom inn på en av våre operasjonsstuer i 2011, så var det ganske uforutsigbart om denne viktige kvalitetskontrollen ble gjennomført før man ble operert eller ikke. Nå er denne prosessen mye mer stabil. Forskjellen på de tre sykehusene er mer eller mindre eliminert, og det er rundt 90% av pasientene som får gjennomført denne viktige sjekken før de blir operert. Fortsatt et forbedringspotensial. Dette er et eksempel på et område der vi burde være i stand til å nesten komme opp til 100%. Vi ligger vel i snitt nå på litt over 90. Betydelig forbedring, men også potensial for å jobbe videre med ytterligere forbedring. I noen situasjoner så kan man lure på om alvorlige avvik bør føre til en dypere analyse og eventuelt umiddelbare tiltak. Og vi har nettopp tatt i bruk en ny metode for å håndtere sånne situasjoner. Det er kvalitetsavdelingen som byr på denne tjenesten, hendelsesanalyse. Den er utviklet for å finne underliggende årsaker, rotårsaker, i en situasjon med en alvorlig pasienthendelse. Og det man gjør er at man rett og slett intervjuer alle som var involvert, ikke for å finne noe syndebok, men for å finne ut hva det var i våre system som svikta, som gjorde at det kunne gå galt. Det er gjennomført 3-4 sånne hendelsesanalyser det siste halvåret. Et eksempel er oppfølging av hendelsen der en pasient falt ut av et vindu i Harstad. Den ble helt korrekt meldt og varslet til helsetilsynet. Klinikksjefen som var ansvarlig for den pasienten tok initiativ til en analyse av denne typen. Og den analysen den avdekket 3 ting. Det første er jo banalt. Hvorfor går det an å åpne vinduer på sykehus når det ikke går an på hotell? Jeg hadde litt lyst til å hoppe ut fra 7. etasje i Narvik på søndagskvelden da det var 35 grader inne på rommet. Det var altså ikke mulig. Hotellene vet at de blir erstatningsansvarlig hvis noen gjør noe sånt fra et av deres rom. Vi setter inn tiltak på det området nå. Drift og eiendom jobber med å sikre alle vinduer på pasientrom, slik at ikke dette skal kunne gjenta seg. Og samtidig skal vi prøve å ivareta kravene til lufting og ventilasjon. Så avdekket denne hendelsen et betydelig problem med pasienter mellom 16 og 18 år, som på en måte er utagerende eller i psykisk ubalanse, knyttet til spørsmålet om hvorvidt det er lovlig å forsøke å bringe foreldrene inn i situasjonen som ressurspersoner. Det jobbes det fortsatt litt videre med sånn helsejuridisk, og vi skal prøve å få kommunisert den konklusjonen til alle som kan ha bruk for den. Og så var det et konkret problem i Harstad, som har vært tatt opp for så vidt ansatte tidligere, men aldri fullt ut erkjent, knyttet til situasjoner med utagerende pasienter der politiet ikke kommer fort nok. Og driftsrådet i Harstad har nå jobbet fram en serie tiltak som skal gjøre det mulig for de ansatte å få hjelp i sånne situasjoner. Så disse analysene er nyttige, de kan brukes, de kan bestilles, riktig nok med en begrenset kapasitet, og de gir forbedringstiltak som vi forsøker å følge opp. Så skal jeg bytte tema til å si litt om Nasjonal helse- og sykehusplan og det vedtaket som er gjort om vår virksomhet i Narvik fremover. Her er det 2 grunnleggende forutsetninger som alle de politiske partiene synes å være enige om. Den første er illustrert i denne figuren her, og det er prinsippet om at sykehus skal fungere sammen i team. Det er jo for så vidt en bestilling som vi har hatt siden 2007, men den er veldig tydelig forsterket i Stortingets vedtak om Nasjonal helse- og sykehusplan. Det forutsettes at ethvert fagmiljø i UNN klarer å få klinikk, avdeling til å henge sammen som en funksjonell enhet på tvers av de 3 lokalisasjonene. Og jeg synes fortsatt at det er en utfordring å fullt ut få på plass forståelsen for denne bestillingen i Tromsø og Harstad. I Narvik er den veldig tydelig forstått, og de har en betydelig forventning til på en måte mer involvering i det vi driver med.
Det var forutsetning nummer en. Forutsetning nummer to, som det også enighet om, det at fremtidens sykehus må, når det gjelder akuttfunksjonene, baseres på den nye spesialistutdanningen i kirurgi. Så det fortsatt uenighet om hvordan den bør være, men at man må på en måte basere sine planer på realitetene i spesialistutdanningen, det det enighet om. Det som vedtatt, og som gjeldende politikk i øyeblikket, det at spesialiteten generell kirurgi avviklet. Den erstattet med egne hovedspesialiteter i gastrokirurgi og urologi, og så videre. Og det som igjen av felles kjernekompetanse for kirurger som nå utdannes, det en toårig felles kompetanseplattform, del 2 i spesialistutdanningen, også kalt Common Trunk på engelsk. Dette mindre enn den felles kompetansekjernen som dagens gammeldagse generelle kirurger har, og vi må innrette oss, innrette vår virksomhet, sånn at den stemmer med det. Og det det vi har forsøkt å gjøre i vedtaket i Narvik. Og det som da vedtatt, det at vi jobber etter noen prinsipper der vi dimensjonerer dagbemanningen i Narvik ut fra hvilke spesialister vi trenger i den elektive delen av virksomheten. Da blir det en mix av gammeldagse generelle kirurger og de nye gastrokirurgene og urologene som etter hvert utdannes. Så det et prinsipp at pasienten skal møtes med riktig spesialistkompetanse. Vi skal ikke ha noe dårligere tilbud i Narvik enn vi har i Harstad og Tromsø. Kommer man inn som pasient, så skal man bli møtt av en spesialist eller en listlege under veiledning av riktig type spesialist i forhold til den sykdommen, skaden man har. Og så det tredje prinsipp at sykehuset må være stabilt og forutsigbart. Det har vært en del av diskusjonen om vi liksom kunne ha en akuttfunksjon som varierte i innhold fra dag til dag etter hvem som hadde vakt. Det har både jeg og styret og regjeringen sagt veldig klart nei til. Sykehuset må være stabilt og forutsigbart. Vedtaket inneholder da de hovedpunktene her. UNN Narvik skal fortsatt være et akuttfunksjon sykehus med traumefunksjon. I det ligger det vakt i indre medisin, vakt i anestesi, en videreføring av en kirurgisk vaktordning som må være annerledes enn før, skal komme tilbake til det, og en kursbasert kompetanse for å ta imot alvorlig skadde pasienter. Så det et viktig vedtakspunkt nummer to, nemlig at ortopedi skal styrkes og utvikles som døgnvirksomhet. Det ut fra en erkjennelse av at ortopedi det område der UNN har dårligst egendekning, samtidig som framskrivingen viser et økende behov, samtidig som vi har en politisk bestilling på å etablere mer planlagt kirurgisk virksomhet på de minste sykehusene. Dette et behov som kan dekkes i Narvik, og det betyr at den veksten UNN må ha i ortopedi i årene fremover, den skal hovedsakelig skje i Narvik. En tredje konsekvens av dette det at gastrokirurgi opphører som døgnvirksomhet. Det følger av at vi maks vil ha 2, kanskje 3 av den nye typen spesialister i gastrokirurgi i Narvik om noen år. Og at vaktlinja, på en måte, altså den vaktkompetansen som de kirurgene som går vakt vil ha, den basert på denne toårige kompetansemodulen. Da kan vi ikke ha liggende inne gastrokirurgiske pasienter som skal opereres, eller som trenger komplekse gastrokirurgiske vurderinger. Så skal vi videreføre urologi og eventuelt andre kirurgiske spesialiteter som polikliniske og dagkirurgiske funksjoner. Her må man huske at de som virkelig har gått igjennom organisering av kirurgisk virksomhet, de mener at 80% av all kirurgi kan utøves dagkirurgisk. Det betyr at dette ikke noen nedbyggingsplan, dette en opptrappingsplan for volumet av kirurgisk virksomhet ved UNN Narvik. Men det en betydelig endring av vaktfunksjonen, som av en sånn karakter at vi virkelig må gå inn i detaljene i arbeidsdelingen mellom Harstad, Tromsø og Narvik. Det noen pasienter som i dag sendes bort fra Narvik, som i fremtiden skal bli værende i Narvik, særlig innenfor ortopedi, og så det omvendt innenfor gastrokirurgi.
Og dette krever et ganske detaljert innføringsprosjekt som fagmiljøene her i Tromsø også vil måtte medvirke i, ned i detaljene, sånn at dette blir riktig og bra for pasientene. Den videre prosessen, det er at vi utlyser stilling som prosjektleder for det her, ganske snart, og gir den personen i oppdrag å lede et omfattende innføringsprosjekt. Litt før det utlyser vi den lokale stillingen som driftsleder. Det er jo også stilt et krav om lokal ledelse i Nasjonal helse- og sykehusplan. Samtidig som man har sagt at gjennomgående klinikkstruktur er ok. Vi skal beholde den gjennomgående klinikkstrukturen, men vi skal ha en lokal driftsleder i Narvik. Og det og i Harstad, det blir et såkalt matriseelement i organisasjonen. Det vil si at det blir noen kryssende linjer mellom klinikk, avdeling, seksjonsledere og denne lokale driftslederen. Og vi må lage et ganske detaljert oppsett som viser hvem som har hvilke fullmakter for å få dette til å fungere. Og det betyr igjen at særlig de av dere som er ledere her i Tromsø må sette dere inn i dette og forstå hvordan dette systemet fungerer for å kunne utøve ledelse med den delen av virksomheten som ligger i Narvik. Da begynner vi å nærme oss slutten. Så skal jeg se på klokka, som er blitt 8.47. Jeg tror vi klarer prisutdelingen på 5 minutter, og det betyr at det er tid til noen kommentarer eller spørsmål, hvis det er noen som har lyst til det. Så da er ordet fritt en liten stund her nå. I motsetning til i statusmøtene for ledere, så er det ikke taleplikt i dette forumet. Men Erling har reist seg opp, jeg vet ikke om du prøver å få ordet. Ja, jeg ser hva dere fokuserer på, hva dere ikke velger å fokusere på. Jeg har i 10 år etterlyst listene for intern ventende. Det har vært neglisjert og tid til gjeld hele tiden. Så det virker som at i stedet for å fokusere på det vi vet er et problem, så fokuserer det på det som blir telt av byråkratene sørpå. Ikke sant? Så, ikke sant? If you can't count it, count something you can, or something else, ikke sant? Som ikke nødvendigvis forteller hva vi driver med. Slik at tallene der med ventetid på 50 dager det, for ortopeden og plastikk og håndkirurgi og en del andre ting, så er det en hån mot situasjonen, ikke sant? Så det er et problem. Og det andre er også manglende samsvar mellom planlagt operasjonskapasitet og det vi klarer å gjennomføre. Blant annet i går på en tirsdag på Universitetssykehuset Tromsø, som i 11-tiden så får vi beskjed om at det er oppvåkning på stuen. Oppvåkning på stuen i stedet for på oppvåkningen. Fikk du beskjed om det? Altså, da stopper operasjonsstuen, og så må vi drive oppvåkning på stuene i stedet for å ta det på oppvåkningen. Det er jo en fallitterklæring. Det er ikke i lavdriftsperiode engang, det er i full drift, og så kollaberer operasjonsstuen, som kan ikke det være. Det er egentlig en 3-3-avmelding, det. Ikke sant? Slik at den manglende belysningen og adresseringen av den type problem, det synes jeg er en stor svakhet her. Og en annen viktig ting er dette med disse 3-3-avmeldingene, hvor jeg da igjen savner forankring nedover i de kliniske miljøene.
ikke bare den profesjonsnøytrale linjeledelsen. Fordi at, blant annet, så vet jeg at de har diskutert, ja, hvis vi får en anastomoselekkasje, det en 3-3-melding? Altså, som vi vet, som du også vet, det påregnelige ut fra gode kliniske studier at en viss andel får den komplikasjonen. Men hva det vi skal melde? Og det jeg da savner, at i stedet for at dette diskuteres i fora på 2 og 3 deltakere, så burde det vært, hvorfor ikke alle fagansvarlige innkalt, slik at vi får en unnforståelse for dette her? Du tar opp 3 viktige ting, Erling, og man må jo gjøre et utvalg av hva man bruker tid på i et sånt møte som det her, men jeg helt enig med det at alle disse 3 problemstillingene er viktige og kunne vært inne på lista. Hvis jeg begynner med det siste, det jobbes med en ny prosedyre for melding og varsling av avvik. Den er ferdig utviklet fra kvalitetsavdelingen. Den er behandlet i kvalitetsutvalget. Den er ute på høring i hele sykehuset nå. Og jeg håper du også har fått den til uttalelse. Den skal i hvert fall være distribuert gjennom lederlinja til alle. Og vi skal beslutte den nye prosedyren like etter sommeren. Den håndterer akkurat de spørsmålene du nå tar opp rundt hvor skal grensen gå for hvilke komplikasjoner som skal meldes som 3-3-A eller vanlig 3-3. Forslaget er veldig konkret, nemlig at hvert enkelt fag faktisk må lage seg en slags ganske konkret liste over hva man mener er, altså ta stilling til sånne helt konkrete spørsmål som om en anastomoselekkasje vurderes å være meldepliktig eller ikke. Sånn at det er avklart upfront i avdelingen sitt kvalitetssystem. Det var nummer 1. Nummer 2, operasjonskapasiteten, den kan jeg love deg at er det noe som bekymrer meg, så er det operasjonskapasitet og intermediær overvåkingskapasitet her i Breivika. Vi satte langt på kveld i forrige uke i denne overordnede planleggingsgruppa for kirurgi og forsøkte å matche klinikkene sine plantall for 2018 med det OPIN klarer å mobilisere av bemanning. Og jeg har et konkret forslag til vurdering som ligger hos meg nå med kostnadsberegning av å gjøre det. Utfordringen har jo vært at vi ikke har hatt gode plantall. Det har vi nå. Nå har vi godt tallfestet hva de kirurgiske enhetene mener er nødvendig kapasitet. Så den saken er under håndtering. Det springende punktet der, som i overvåkingsintermediærkapasiteten, det er faktisk tilgang på personell. Altså. Kjernespørsmålet er om det i det hele tatt finnes bemanning som kan mobiliseres med penger, eller om vi faktisk er i en situasjon der det er så short på sykepleiere og spesielt spesialsykepleiere i arbeidsmarkedet at det ikke går opp. Det har ikke jeg noe endelig svar på i øyeblikket, men det er en utfordring vi står i. Til det første med de interne ventelisten, altså det er bare å være helt enig med deg. De såkalte interne ventelistene er sannsynligvis viktigere enn det vi målt og telt på. Det er klart at det politikerne fokuserer på, det påvirker et styre og en toppledelse. Det betyr ikke at vi ikke har jobbet med den andre problemstillingen. Den er metodisk veldig mye vanskeligere, fordi at det er mange ledd i en pågående behandlingsprosess. Og i det forslaget de nå har laget fra nasjonale myndigheter, så er det mange målepunkter, nesten sånn som i kreftpakkeforløpene. Så dette kommer, men vi har valgt å vente på den felles nasjonale løsningen for å få til å telle og analysere det. Og det kommer nå i disse dager altså. Så det er like omgjørende. Da tror jeg du fikk adressert 3 viktige ting i den tida vi hadde til disposisjon, og da skal vi altså dele ut 2 priser. Det første er utdanningsprisen. Den går egentlig til alle de som er med på å organisere den årlige katastrofeøvelsen her i Tromsø, i samarbeid mellom UNN og UiT og
politiet og Tromsø kommune. Dette har vært en kjempeviktig læringsarena for ansatte og studenter gjennom mange, mange år. Det har fasilitert en veldig god samhandling mellom nødetatene, og det har vært utviklet stadig nye og dagsaktuelle scenarioer fra hvert år. En innsats som det står stor respekt av, og som fortjener en pris. Og så tror jeg vi skal ta begge samtidig, og så får vi begge prisvinnerne fram her samtidig til slutt. Den neste prisen, forskningsprisen, den går til gastrokirurgisk avdeling, som over lang tid systematisk har bygd opp og vedlikeholdt et veldig godt klinisk forskningsmiljø. De har bidratt til et betydelig volum av doktorgrader og andre publikasjoner, og forskningen har i stor grad vært knyttet opp mot det å ta i bruk innovativ ny teknologi på en måte som har brakt UNN i front i fagutviklingen nasjonalt og internasjonalt. Da ber jeg representanter for de to miljøene om å komme opp hit og motta prisen. Og så håper jeg at noen vet hvem det da er som skal komme. Vi begynner med utdanningsprisen. Den på 25 000 kroner. Tanken er selvfølgelig at pengene skal brukes til et eller annet som er ytterligere inspirerende i denne sammenhengen. Og da er det... Nå står Hanne Grete. Ja, det er greit det. Hvem skal ha diplomet? Og hvem skal ha blomstrene? Du tar diplomet. Ja. Hanne Grete skal bare få blomstene før du slipper til å si noe. Gratulerer. Ja. Og få da det her nå. Gratulerer. Vær så god, Mats. Ja, tusen takk. Egentlig så skulle vi stått et svært team her, fordi denne øvelsen er kanskje et av de fineste eksemplene på tverrfaglig, tverrsektorielt teamarbeid som vi har her på UNN. Vi har holdt på med denne øvelsen i 30 år. Alle som har studert medisin i Tromsø har vært gjennom en katastrofeøvelse. For det er egentlig en øvelse som avslutter katastrofemedisinkurset på fjerde året. Men vi har med oss alle de samfunnsaktørene som er nødvendige for god katastrofeberedskap. Brann, politi, lufthavnvakt, de frivillige organisasjonene. Og denne øvelsesaktiviteten hadde ikke vært mulig uten de hardt arbeidende folka som sitter i øvingsledelsen hvert år. Vi bruker ca. 2-3 måneder på å forberede øvelsen. Og jeg vil spesielt nevne Gunn Schultz fra Røde Kors og Hans Otto Jonsen fra Lufthavnvakta, som er de som sminker, markører og skadesteder. Og nå hørte dere alle på nyheten i dag om den forferdelige brannen i London. Det er et scenario som vi faktisk øvde på nå i år, nemlig storbrann og eksplosjon på Grand Hotel med 150 skadde som kom inn. Vi gjorde noe helt nytt i år. Vi laget et enkelt katastrofemottak på MH, ble bemannet av medisinstudenter, slik at walking, talking skal ikke kunne gå rett dit. Dette er nettopp inni den sirkelen du snakket om. Planlegge, øve, erfare og endre. Vi blir ikke bedre enn det vi øver oss på, hverken når det gjelder hjertestans, traumemottak eller katastrofer. Og for at samfunnet skal være trygt for befolkningen, som vi ser ut av vinduet her, som bor rundt oss, for at vi skal ha resiliens og redundans, så er vi nødt til å øve. Jeg har ett ønske tilbake til ledelsen, når vi nå takker, og det er at vi får til ett år, en fullskalaøvelse som involverer hele UNN. Nå er det stort sett plan 5 akuttmottaket, det er operasjonsstuen, intensiv oppvåkningen, ambulansetjenesten ANK, som øver, og portørtjenesten, stort takk til alle de. Men det er altså slik at vi har vært her, det er ikke hvor mange år nå. 20, veldig lenge. Ja, 20. 25. Vi holdt jo på med øvelsene lenge før vi flyttet hit, men vi har enda ikke hatt en øvelse her i UNN hvor alle klinikker og alle avdelinger har vært med. Det må vi få til, og jeg foreslår at vi gjør det neste år. Tusen, tusen takk for prisen. Da er det gastrokirurgisk avdeling, og du vil ha både diplom og blomster, ser det ut som. Vær så god. Beløpet er det samme, ment det samme formål. Gratulerer. Fotografen, du er ferdig. Ja. Jeg skal bare
takke de alle ivrige og entusiastiske kollegaene jeg har på gassekyrisk avdeling som står på og jobber det ekstra som gjør det mulig å få til forskning og forskningsresultater. Og alt basert på det fantastiske arbeidsmiljøet vi har klart å lage. Så gratulasjonene skal først og fremst gå til de ansatte som står bak forskningen. Og takk for prisen. Da er det bare å avrunde med å si riktig god sommer alle sammen.